Hei, her står jeg på Harrods i London, og har altså da fått se at her er skreien akkurat landet fra Myre og skal møte et nytt publikum her i London. Jeg kommer til skreifestivalen på Myre, jeg gleder meg, og har også skjønt at jeg skal få overvære verdensmesterskapet i torsk og tokeskjæring. Det blir også en veldig artig opplevelse for seg. Og så til alle fiskerne og alle som er involvert i fisket ute i Vesterålen, lykke til med årets skreifestival.